Det jo litt nostalgisk å skifte ut F-16. Min far jobbet med innfasingen av F-16, og nå jobber jeg i kampflyprogrammet. Og det litt nostalgisk også å se at man ser denne maskinen her som blir faset ut igjen. Da F-16 ble anskaffet, så var det for å ivareta en luft-til-luft-rolle, avskjæringsrolle, for å bruke det begrepet. Og gjennom årene så har vi fått utviklet F-16 til å være betydelig mer enn det, og dermed også blitt høyst relevant i forhold til andre aktører i Forsvaret. Jeg er glad for den tiden jeg har kunnet jobbe med F-16, for det har vært en fantastisk våpensystem å jobbe med. Og så har jeg tatt med meg de erfaringene fra F-16 inn i F-35-programmet. F-35 er jo en femtegenerasjons jagerfly, og representerer da det femtegenerasjons jagerfly representerer i form av kapasiteter. Norge får en suveren maskin for å drive alle rollene som F-16 per i dag driver, dog enda bedre. Man får altså en plattform som ikke bare støtter luftforsvarets operasjoner, men også de andre forsvarsgrenene. Og dermed også vil møtekomme forsvarets oppgaver på en vesentlig bedre måte, inn i fremtiden enn hva F-16 kan gjøre i dag. Jeg håper inderlig å være på Ørlandet når den første maskinen lander på Ørlandet. Det blir en milepæl, og en historisk milepæl for Forsvaret.